Okej, okay, välkommen tillbaka. Jag fick akkurat med den lyden, det var nice. Jag var lite rädd för att trycka akkurat. Jag ser på waveformen att den fick en röst. Nice. Det tror jag var en väldigt märklig lyd. Okej, Adrian, har du preppat hemma? Har du preppat? Åh, oh, gud. Preppa kontrollsen till här. Fucking speck, speck. Adrian satt på att bästa kontrollsen till här. Det ska vara orange. Alternate. Det ska vara det. Ja, för den nian. Men den ska ha type A. Det sånt ja, det var upp på type A. Gud. Sikker på att du ändrar nå? Nei, du må gjøre det, ja. Jeg har faktisk aldri vært inn her og gjort det her, vet du. Nei. Så det har alltid gått fra meg til deg, og så til noen andre, så har de måttet fikse på det. Sant. Og så tilbake til meg, og så har det vært i øynene. Nå trykker jeg X, var det bra? Ja. Når det der skjer, så... Da det blir bra. Fy faen, det var vanskelig å lage det, tydeligvis. Hva det betyr? Hva har vi da? Ja. Jeg kan leve med det. To healing items var litt meget av dere. Jeg plukket med meg den sprayen i det ene rommet på vei tilbake. Hei, Peter! Hei, Peter! Hei! Hei! Hallo! Hva som skjer her? Hva det her? It's too dark to see. Åh, skru på lyset. There's a switch, ja. Reset. Det har vært så lys der, jeg skulle slå av lyset. Så rådde dette releasingen din, ja. Lampejævel. Ja, hva som skjer? Der var han, du. Better jeg nå. Metal objekt. Metal object! Yeah! The contents are still intact, gutta. Det var tynt, Rasmus. Nei, jeg ønsket det litt. Jeg skremte meg litt. Jeg vil skru noe på det hit ned, da. Faen, granske. Det er så mørkt at det ikke skjer lysbryt her, som jeg synes. Oi, yeah. Oh. Sex. Oh my lord. Var ikke noen fancy, ekstra kule ting her, da? Eller var bare liksom... Men hva var det du sa om dere at... Unnskyld meg. Jeg skal bare rape litt innvendig. Hva var det du sa om dere at det ikke var nødvendig å ha dere stående metal object? Nei, det... Må ikke vi ferdene til Lisa? Jo, må det. Så var jeg ikke nødvendig. Det var sarkastisk noe, sant? Nei, altså, jo. Nei. Jeg var faktisk litt usikker, men det var mest sarkastisk med, ja. Fordi jeg sa nylig nettopp i forrige episode at det var vel ikke noe viktig inn i det rommet her. Min var altså, må vi inn der for å komme oss videre? Jep. Kanskje ikke akkurat nå, men vi må det. Ja. Åh, Adrian, jeg glemmer ikke så... For grunnen til at jeg tenker det, for at rommet her er ikke med i originalet, tror jeg. Og det kan gå til. Og så, for de har ikke med, dere stående til objektene, tror jeg. Så har du telefonen satt ditt der på lydløs. Betyr det at du har sluttet å være på lydløs, eller at det plutselig er noe viktig? Du har bare sluttet å være på lydløs, du, din pekk. Ingen tidsbegrensning. Hvordan går det med deg og den kalde pizzaen din, betyr? Den er kald, men fortsatt god. Det er det som er så digg med pizza. Herregud, det er så mye bra med pizza. Fy faen. Ja, altså, det, hvis jeg har den romtemperert, så er den fortsatt digg, selv om den har blitt romtemperert, liksom. Det er weird. Jeg skjønner ikke helt hvordan det funker, men det smaker digg. Eller... Det er kjøpet, altså frossenpizza, så hvor digg det smaker er litt begrenset, men sånn. Det smaker ikke verre av at den blir romtemperert, liksom. Nice. Hvor er... Skal jeg lage en... Det er plassert i gangen din, vet du. Skal jeg lage en 20-minutters video om min review av en big one? Vet du hva? Jeg tror ikke det er det rareste vi har laget på kanalen. Det tror ikke jeg det. Jeg tror ikke det er dårligste røy. Sånn, jeg har tro på deg. Ja, det er bra. Annen crank? Nei. Batteriet har vi satt på plass. Metal objecten trenger ikke vi før vi er ferdig der. Ja. Sånn, vi er nødt til å la den andre stående objecten ligge der, der den er, for å komme oss til dit vi skal. Så sånn blir det. Sånn er det. Hvordan
klarte jeg å speedrunne spillet her på under 3 timer, Gud, hva? Nei, jeg vet, jeg også. Hæ? Skjønner ikke. Det er jo masse. Ja. Du skal ha det ganske klart når du begynner, altså. Jeg hadde jo liksom ikke... Jeg hadde jo ikke strevd revet av meg, liksom, skrevet på bark og hengt opp rundt meg heller, da, liksom. Jeg hadde bare spilt et par ganger i tida før. Ja, ja. Tapper det, altså. Men jeg tror det er litt sånn at hvis du har spilt det på en måte med kort mellomrom, så husker du det veldig lett. Mm. Men hvis du lar det gå et halvår eller et år, så er det bort. Ja. Jeg tror det er litt sånn. Spillet her er def helt vekk nå. Jo, det er bra. Kan jo få det inn. Ja, kanskje. Nei. Du kommer vel opp her etter du er ferdig i capesen, tror jeg. Nei, men i fekk. Gikk du, når du gikk tilbake her, gikk du over slangen igjen da? Ja. Fuck. Det skulle ikke gjort. Jo da. Jeg synes ikke å hate på deg fordi at du gjorde det, men... Du som sendte meg tilbake. Ja, men du skulle tatt heisen opp. Å ja. Så nå må jeg gå over slangen igjen, og så må jeg ta heisen opp, og så må jeg tilbake hit etter å ha gått over her en gang, og så cranky. Å nei. Nå må jeg forbi slangen igjen og bli poisoned antageligvis. Så nå har vi pushet løkken vår litt rundt her. Så jeg hater det, Adrian, det er vel egentlig det vel først. Ja. Det er oppsummeringen, det var. Gud, stikk igjen. Nei, du, Adrian, du må bare tåle at, du må bare tåle at Rasmus hater deg. Ja. Du aner ikke hvor mange ganger jeg hater meg på kanalen her. Det er min for at Rasmus er dårlig å bli poisoned. Nei, nettopp. Det er sånn du må tenke. Hvis du har poisoned noe, da ligger du dårlig av oss. Nei, altså, det er Rasmus sin feil. Jeg er helt enig med deg, Adrian. Skulle aldri invitere deg. Nei, det er jo det. Det er deg først du har feil noe. Ja, ikke sant? Nei, tvert for meg, den. Ja, var det du, Rasmus, som inviterte Adrian først? Ja, Petter. Eller var det jeg? Må ha vært... Jeg forstår. Det husker jeg ikke. Hvordan er det topp her første gangen? Til Eske. How did it happen? Ja, det vet jeg, men... How? Dere var på kosedrikke i kveld på hotellrommet mitt siste dagen. Det var jeg ikke, jeg. Nei, du var ikke, nei. Nei. Så da kan ikke være jeg som inviterte deg i så fall. Odin og... Det var vel Rasmus som inviterte meg direkte. Da var det Rasmus. Ok, da er det din feil, Rasmus. Det er det vi ender opp med. It all comes back to you. Mm-hmm. Skulle gjerne vært på hotellrommet ditt, men det var jo ikke i Sandefjord en gang, så... Nei. Også, men, next year! RSM hadde jeg jo sikkert ikke vært på hvis jeg hadde vært invitert til spill- og samlegruppa på Facebook, som jeg hadde vært invitert til av Lars i retro-teamen. Men han var jo i butikken, så det begynner med Lars. Ok, det er Lars vi skal ha på. Fuck, det er Lars i retro-teamen. Du, jeg har litt anstrengt forhold til den nå. Lars ser sikkert ikke episoden her, men nei. Kanskje Otto gjør det. Så Otto, hvis du ser episoden her, link den her til Lars. For han skal høre at vi misliker Lars, fordi at han på en eller annen... Altså gjennom et chain of events, så inviterte han Adrian, sånn at vi møtte Adrian. Selv om jeg teknisk sett har møtt deg før, men ja. Blant annet i Hobbit-køa. I Hobbit? Hæ? Nei. Var ikke det? Jeg er kanskje en Hobbit-kø, da. Var ikke det? det er et sted jeg omgås. Var du ikke der? Nei. Brorsan, kanskje. Brorsan er jo mega... Hva faen var det? Da må jeg blande deg med en annen fyr. Det er kult. Er du... Hva har du delt med her? Jeg var nesten sikker på at det var der, men... Da var jeg i kø for å kjøpe Hobbit-billetter, liksom. Ja. Du var ikke der, altså. Nei. Da må jeg bruke litt tid på å finne ut hvem det var. For jeg var nesten sikker på at det var det. Nei, men jeg var ikke der da. Men jeg har i hvert fall møtt deg før. Yes. Men bare sånn veldig så vidt. Mm. Oh, Lars, ass. Ha det så bra. Lars, ja. Vi får høre på retro-teamet fremover nå. Jeg er litt sånn, fuck, ikke så Lars nå. Av grunn av jeg ikke skal si, for da blir det spørt om. Itembox... Kan jeg legge igjen den nå? Er det noe crank-drit? Ja, det er crank. Er det andre crank?
Det, jeg kan, jeg tror kanskje den har brengt nok nå pekker her, så kanskje jeg bare skal lage det mens jeg er. Ja, begynner blitt stund, ja. Men her er det jo ikke saving musikk. Nei, ja. Det er faktisk sant. Dum, bum, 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 bum. Dum, bum, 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 bum. Dum, bum, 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 bum. Det er litt sånn samme vibes som Swap opera. Swap opera. Ja, for den fra Fifth Element. Har det skjedd Fifth Element? Ja. Det er jo opera-dama. Mm. She's the key. Ja, literally. Hex-hør, det. Skal jeg lære for meg den grønne cranken? Eller? Så plukker meg blå hørbønn bak her da, mixen med hørbønn. Hvor var den her, var den der? Bak mot oss. Her? Ja. Okay, skal jeg lære for meg cranken? Du kan jo hente hørbønn først. Mm. Du kan jo bytte hørb, du trenger ikke gå rundt med en poison fix hørb, jo. Jo, det gjør det. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei, her, ja, okay. Kanskje ikke så dumt. Skal jeg mixe den med det her? Ja. Gjør det sånn. Det er bare en affirmative slurp. Kom på en hagle over forresten. Og jeg trodde du sa at du skulle komme på en hagle med... Hør du det? Ja. Med dryss litt krydder. Healing krydder og litt sånn anti-poison gugg oppå og hagle det. Du blir gunpowder oppe her i samme slag. Skyt fienden og heal en. Mm. Skyt på deg selv så får du liv. Ja. Er ikke et spill som gjør det på et sånt tidspunkt? Jo. Flere spiller co-op-spill også, vet jeg. Borderlands for eksempel kan jo ha våpen som healer kompisen din med. Ja, det er det. Det er kanskje det jeg tenker på, tror jeg. Borderlands er weird. Det er kjempe weird. Awesome, ass. Løvitt. Det hadde vi jo... Mm. Vegard og Åge fra Apoklatten spilte jo det på kanalen vår siden når vi hadde det. Det var jo lenge siden. Jo, men faen, vi har Borderlands gjennomspilling på kanalen vår. Som hverken jeg eller du var med på. Komplett og øyne. Jo, og jeg var med på de siste episoderne. Hele spillet? Ja. Wow. Det var to andre folk. Jeg har ikke vært med på det. Du var ikke med det. Jeg var med på de siste to eller tre episoderne, tror jeg. Hvem som spiller? To andre folk som... laget sin Let's Play på våres kanal en gang for lenge siden. Ah. Og så, for da bodde de sammen, så var det veldig lett for dem å gjøre det sammen da. Men, Handgun Magazine! Yeah. Men, ja. Men, de, ja. De bodde sammen, så de bare, hey, vi vil også lage Let's Play, så bare sånn, ja vel, gjør det. Okay. Og så gjorde de det, og så flytta de fra hverandre. Det høres veldig dramatisk ut. Og så... Den her, altså. Shaft. En av dem gjør med den her nå. Jeg husker ikke. Eller nei, jeg husker ikke i det hele tatt. Jeg tror du skal kombinere noen av dustetings med en. Mm. Så kanskje ta det når jeg finner den andre dustetingsen. Og så finner vi aldri noen av dustetings. Handgun Magazine. To bare av, faktisk. Ja, ja, ja. Jeg tror du var ferdig med det. Pies hadde ammoen, men tydeligvis ikke. Uh-oh. Carlos. Is that you, Jill? Enrico, mener jeg. Nei, nok. Tok du feil igjen? Adrian. Hvem er Carlos? Why, oh, why, my God, have you forsaken me? Sitter der i fosterstilling og slet på noe oppriktig. Carlos! Wait, no, I don't meet you until the third game. Jeg skal sette meg noe moddespill. Så det blir Adrian. Adrian Resident Evil. Det blir som en sånn weird director's cut. Åh, da må du ha det. Wait, he's holding something. Nei, han gjorde ikke. It's another crank. Nei, Rasmus, han holdt inn, for faen. De skittende freak vi nettopp gjennom, kanskje en av de mest holy shit. Hæ?
Hei! Dø. Hva sa du da, sånn vi flyrte gjennom? Det er jo sånn her, jeg tror første holy shit moment cutscene i spillet. Føler jeg i hvert fall, for det er sånn her, det som skjedde var jo at Enrico Lore var døende. Og så kom det en fyr og skjøyden. Ja. Så ble det sånn, oh my god, can I do? Er det Albert Wesker? Time will know. Det betyr ja. Eller var det? Det var det, ikke? Mann bak tepple. Mann bak tepple, ja. For hvem var det som i første episoden avslørte at han er slem? Det var Petter, for det var den ene tingen jeg vet. Det er den ene tingen alle vet om disse turene. Ja, fuck you! Mann bak tepple. Mann bak klissene. Klissene? Ja. Mann bak det klissene tepple. Twin Stick Gamers bak tepple. Ja, ja. Ja, som faktisk, ja. Det blir en ting. Hvis vi lager en dokumentar en gang bak tepple, så ser folk bare sånn, hæ, tepple? Hva faen er det for noe? How to make an empire on intern jokes. Det er vi i et nøtteskalle. Hvis folk bare hopper inn på episoden her og bare, ok, hva er Twin Stick Gamers for noe? Så bare hører den tepple. Hyle med grønn. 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 Nå gleder jeg meg. Faen meg. Høne. Hyle med grønn. En liten preview der som jeg hadde glemt. Men jeg satt jo meg ned bare for å teste at det funket. Og så ble det sånn, faen, jeg må jo teste at alle minigamene funker egentlig. Og så drev jeg og trykket litt rundt for å finne noen av minigamene. Og når du går inn i høtta her mørs, klikker på Eldar, så får jeg sånn, hør på denne da, karer! Det er sånn dritlang. Så bare avslutter med at dem synes å flyre seg gjerne sånn. Hør på denne da, karer! Gjør det med stemmen liksom? Ja, ja. Med stemmen, ja. No. Please no. Take the peaceful herb. I see peaceful herb. Fredelig urte. Ja. Fredfull herb. Ja. Åh, hei, åh. Åh, hei, åh. Det startet egentlig bare med... Ta en liten herb før du skal ut og gå. Er det broken flamethrower, ikke jeg? Her, jeg skal på do. Episoden kan avsluttes, men jeg orsker ikke. Nei. Fysk. Jeg pleier just. Tepplejus. Tepplejus. Åh, satan. A huge boulder blocks the way. Blocks the cock! Herregud. Unnskyld, headphone users. Ja. Nei, fuck deg, headphone users. Nei. Replay den cutscene om og om igjen. Herregud. Åh. Av og til, Adrian, så er du veldig flink til å spille single kåt gamer, til tross for at du har dame. Tror meg damen min er veldig oppgitt. Det... Ja, hun er det? Jeg føler meg, ja. Når vi var i London, så var vi jo innom MCM Comic Con. Det glemte han nevnt på podcasten for så vidt. Åja, men du kan nevne noe. Ja, og der var det en gjeng som hadde en stand som er sånn her selskap som er veldig flink til å ta inn og distribuere i Europa. Veldig mye av dere pervy animu-spillene. Ja. Blant annet Galgen. Og Galgen 2 har jo kommet på Switch. Mhm. Og jeg skulle til å kjøpe meg Galgen 2 Free Hugs Edition på nettet. Men det var så jævlig vanskelig å bestille ifra. Du måtte sånn her sende dem en quote og kjoe i og masse rei. Ok, wow. Så når de var der, så tenkte jeg på meg å kjøpe meg Galgen 2 Free Hugs Edition. Og da var jeg bare, nei. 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 Nei, hva er det? Why? Why you do this? Og du bare, because... Titties. Because titties. Skal vi se, vi har den nye cranken, ja. Ja. Den må du jo legge sammen med den andre cranken, må du ikke? Jeg tror vi skal ha den med oss, tror jeg. Åja, ok, det er sånn. Men, hvor i alle dager skal vi egentlig nå? Det er jo et godt spørsmål. Mulig jeg misset noe i det rommet hvor vi nettopp... Indiana Jones, ja? Ja, det kan du vel.
Men ikke noe bak den steinen som du la da? Skal vi se. Der er den. Det ser ut som det er noe bak den steinen som du la. Ja, det er det. Petter har rett. Adrian går feil rett. Nei. Skal jeg hente noe på kjøkkenet? Ja. Dals? Jeg tror for så vidt, hvis du har lyst på, så kan du ta over koronaen min. Ta over den, hva er det? Ja, det er klart noe mer rolig, jeg tror ikke. Ja, sure. Den er jo åpnet, så det er jo litt dumt hvis den går til å spille. Ja, såpass ny også. Sure. Tanker jo. No problem. Sa du at jeg kunne ta en korona til deg? Ja, sure. Jeg sa egentlig til han at han skulle ta over min, men det er bare å ta en korona. Ja. Ta en døra, Rasmus. Thanks. Vær så god. Bra! Dere kan takke Lars for en gang her. Skal du takke Lars for en gang her? Ja. Hvorfor det? For det er hans grunn at jeg er her. Sånn... Åja, oh, sånn, ja. Ja, ja, sure. Faen, nå. Nå. Nå sliter jeg virkelig her. Ja, du møter jo selveste Hutula fra Ringens Herre. Hutula, edderkoppen. Survival. Så det skjer som om det var flere edderkopper, eller var det skygge? Nei, det er en på toppen der også. Ja, det er så. Åh, her er jeg igjen. Scooters with big butts. I like big butts and I cannot lie. Ghost menu. Der, ja. Bare bruk, ja. Survival-kniffen gjør det egentlig noe nytte, den. Ja, vi må skjære opp vev etterpå her. Ja, ja. Mens når du spiller som Chris, så kan du fremdeles plukke opp den der, bare at det ikke er noe point. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Yes. Det der var neste. Not okay. Men sånn, dere bare står borte i hjørnet og bare... Nei, men... Uh-oh. Og så kjenner du masse små edderkopper som sikkert er... Åja, oh, da tråkker jeg bare. Step away from the sprutingrumpe. Der er en garev. Kan man like sprutingrumpe? Hva var det? Shake you som Jill, ikke? Hva var det? I randomly scrave... Scrave? Scrave? What was I randomly scrave in the chat? What was I randomly scraving in the chat? In the gruppe chat? Hvorfor dunk opp flere edderkopper? Kan vi ikke bilde ha flere? Fordi de legger veldig mye egg når de først... Jeg vet det, men hvorfor? Spoderoom. Nei, Rasmus, jeg vet ikke hva du randomly scrave in the chat der, tror jeg. Velvet. Åja. Was it something to scrive home about? Vi bare diskutert i chatten om vi skulle redde Chris eller ikke på slutten av spillet her. Og så sier jeg bare, ja, det har ikke så mye å si fra eller til. Come with me, sa brudet til brudgommen, renner av. Og så sendte jeg en video der jeg bare filmet trynet mitt og bare, what? Sa jeg da, nei, jeg sa ikke noe om det der. Hæ? Nei, nei. You didn't say that, what? True upon death on alle kanter. Skal vi se, skal vi bare kutte en episode her nå, eller? Mhm. Nei? Mhm. Åh. Kutte episode. Har du laget Portal på Commodore 64? Daven. Why? Kan jeg bare... Guttene i Podcast United-chatten, ass. Hva med dem guttene? Fann, jeg var i slaget her en dag, ikke? Det er mulig det var i går, jeg husker ikke. Jeg føler så lite med i den chatten. Jeg drev å prate litt med Magnus. Prate om at nei, jeg skal ikke kjøpe et leketøy som er en pistol som on the fly blander dasspapir med vann og skyter ut spittklyser. Sånne bløtt papirklyser. Why? Der blir det mye gris i heimen, vet jeg. Skriver den, altså... Klarer du å ta en liten sånn on the fly Magnus Sandstad impression? Nei. Nei, bra. Ikke jævlig. Åh, skit. Så skriver jeg, skaff deg en kommandor i tillegg. Og så sender jeg bilder av henne, og det er bikkene som ser ut som en fucking gammel skitten mopp. Åja, oh, ja, ja, ja. Den der, vet du. Ja, det der, det er en, ja. Det er en kommandor. Ja. Og så skriver jeg, Kallen 64. Og så bare... 64. Ingen som anerkjenner det i det hele tatt.
kommer Otto og poster noe annet. Ja, det er sånn den chatten der er. For jeg så at du postet det der, men jeg fant ikke hva du refererte, for det var så mye ting imellom. Skaff deg en kommandor og kall den 64. Ja, for jeg så den biten, men jeg så ikke den Magnus-greia du... Det er derfor at Trond kom til å catche den, men jeg kan kanskje ikke med han. Jeg vet ikke, ja. Whatever. Kommandore 64. Vet du hva den sjeldneste Commodore 64-en jeg heter for nå? Nei. Uncommodore. Wow! Damn, Kiss! Thanks. Det var en bra dårlig vits. Actually good, bad joke, yeah. Nei. Ja, det er nesten så dårlig vits. Så dårlig at det er sånn, man, du klarer det, det er jo godt gjort. Åh, her er dytterommet, overalt er dytterom. Skulle vi kutte episoden? Jeg tror vi skulle det, men vi glemte det. Det er jo 2,5, kanskje 3 minutter siden. Ha det! Ha det!